som vår herre vi bygd først, og så tegnet vi etterpå. Her har vi da en Subaru bilmotor på 1600 kubikcentimeter. Den jo litt liten, men når det ikke letter så alt for høyt, så går det jo bra. Og her har vi en bakende ut av en Datsun personbil. Det er som ligner sterkt på båtutstyr. Ja, det stemmer nok. Her er propellhuset en 40 hester Mercury på en motor. Ja, det er styring av holderotor. Og så har du stikka. Den er vel følsom. Ja, den skal ikke noe mye røres. En tung til hver side holder stort sett bra det. Her har vi strømming ut av drivrøyma. Ja, jeg har jo alltid hatt lyst til fly og flyging i hele livet. Og når jeg fikk rotorblad og forskjellige andre materialer, så var jo tankene der å begynne å bygge. Og jeg begynte vel i 88. Og det tog jo etter hvert form. Det ble jo mer og mer, og tullet jo på seg, så det har vel kanskje vært 3000 timer til nå. Er det byggeperioden, eller er det flygingen som nå blir artigast? Nei, det er jo byggeperioden som har vært artigast. Det er jo helt sikkert. For å se om man klarer å få det til. Det er noe som heter sertifikat for flygere og sertifisering av fartøy. Har du alt det i orden nå, eller? Nei, det har jeg ikke i orden. Sertifikat, det vet jeg ikke for å se, men det må jeg jo lære meg selv, det er det som jeg har tatt opp på. Og sertifisering, det er jo mer som et eksperiment, så jeg må jo ombygge saken for å gå i vei. Det kunne jeg godt ha holdt på med det, men man må jo begrense det.